Samme dag kunne være med på et eller annet hun også, selv om hun ikke har fått utdelt saks. Av og til er det fire stykker som får æren for å åpne et eller annet. Av og til er det fem, jeg kom til med dama frem. I Sør-Korea har de lært. Altså, som de sier i Amerika, success has many fathers, failure is an orphan. Og her gjelder det altså å få frem mange fedre. Så det er mange som er forpliktet til å eie dette, til å drive det, til at det skal være en suksess. Og det kan vi lære for eksempel av kjøpesentrene, som organiserer seg på denne måten. Ok, la meg avslutte. Jeg tror for det første at Isak Sjøllandrå-perioden i norsk byplanlegging må nå sies å være over. Altså, det er jo interessant at det var for Isak Sjøllandrå at denne Grimstad-boeren i Hamsun fikk Nobelprisen. Det var ikke for den radmagre forfatterspiren som gikk henslepte seg gatelangs i Kristiania i sult. Men dette er nå, tror jeg, en uaktuell problemstilling. Altså, Isak Sjøllandrå som bare forlot det han hadde, eller dyrket opp ny mark hver gang han hadde behov for noe nytt. Det er interessant at jeg tror det eneste land i Europa som bygger museer ved å forlate de gamle museene og bygge helt nye, det er Norge. Intet annet land, når vi har undersøkt dette, intet annet land gjør det. Hvis de bygger et nasjonalgalleri, så bygger de på det de har. De bygger ved siden av enten det er Stockholm eller Helsinki eller København. I Norge så er vi Isak Sjøllandrå. Vi nedlegger alle museene, så bygger vi nye museer et annet sted, for det er liksom så gøy. Og da får vi honnør for det, og det teller både politisk og på andre måter. Så jeg tror konklusjonen er at vi er blitt et byfolk, og da har vi behov for byrommets mangfold og kvaliteter. Det er byene som lokker mest. Vi ser det på studentenes valg av steder. De vil ikke være i Nesna eller på Stord lenger. De vil være inne i byene. De velger sted foran studium, fordi det å studere er del av et komplekst byliv. Bøndene vil bo i byen, stod i Aftenposten her for ikke så lenge siden. Og det er altså en erkjennelse som vi må ta. Og det som er viktig å si her i Grimstad, det er at dette har de fleste byene, eller veldig mange byer, oppdaget. Vi ser nå en konkurranse mellom byer som vi aldri har sett lignende av tidligere. Altså, dette skjønner de. Både i Arendal og i Lillesand og i Tvedestrand og i Kristiansand. De tror i hvert fall det. Dere bør i hvert fall tro at dette skjønner det. Så hvis ikke dere skjønner dette, så taper dere den konkurransen. Fordi nå er det konkurranse mellom byer for å få den befolkningen og få de arbeidsplassen til å flytte hit. Hamar konkurrerer ikke lenger med Elverum. De konkurrerer med Tønsberg og med Fredrikstad. Om befolkningen. Jeg jobber for Hamar som byplanrådgiver. Det handler om å skape noe liv i Hamar som gjør at de kan konkurrere med Tønsberg om befolkningen. Jeg har jobbet for Kongsvinger. Kongsvinger var for noen år siden den eneste byen på Østlandet som hadde tilbakegang i befolkningen. Og da gikk kommunen ut til å oppsøkte utflyttede Kongsvinger ungdom i Oslo og spurte hva skal til for at dere vil flytte tilbake til Kongsvinger. Og svaret var entydig. Vi etterspør ikke barnehageplass og sykehjemsplass og kort vei til marka, for det regner vi med at alle byer har. Det har de i Elverum og i Hamar også, men vi etterspør et sted hvor vi kan gå ut etter kinoen og drikke et glass chablis på gata. Vi vil ha byliv, vi vil ha den urbane opplevelsen, vi vil ha fritidsbyen, hvis dere ikke kan gi oss det. Og hvis kaféene stenger klokka 7, så har vi ikke noe i Kongsvinger å gjøre. Vi vil altså ha den urbane gleden, og det tror jeg er helt nødvendig å erkjenne nå som byer. Hvis vi ikke skjønner dette, så skjønner vi ikke så veldig mye. Dette har Riksantikvaren og veidirektøren skjønt når de går sammen og sier at de skal ta byen tilbake fra bilen. Fordi veidirektør Terje Moe Gustavsen sier nok så åpent at nå har veivesenet i 200 år laget veier etter veinormaler som svingradiuser og rundkjøringer inne i byene. Nå må vi begynne å skjønne at byene består av gater og ikke veier. At gatene er et offentlig rom, det er et sosialt og kulturelt rom, og det må til og med veivesenet ta på alvor. Og derfor har de gått sammen om et nasjonalt program for dette. Våre nasjonale gater og plasser, hvor det nå jobbes med å gjøre dette i norske byer, og få frem disse kvalitetene. Hvis vi skal få til det, så må vi altså skjønne at begrepet nytte, som er et veldig godt norsk, sånn sosialdemokratisk, protestantisk begrep, vi skal være så innmari nyttige i dette landet alltid,
Det det samme begrepet egentlig som nytte, men det ligger i hver sin hjernehalvdel. Nytte det fornuftige. Vi skal være nyttige, vi skal benytte ting. Men det å nyte det, det altså egentlig det samme. Hvis politiet stopper dere på gata og spør, unnskyld, men har vi nytt alkohol? Så mener de jo selvfølgelig ikke om det en, å spørre om det var en nytelse, men har de benyttet alkohol? Eller når man nyter musikk, så betyr det å benytte musikk, men også å nyte det. Altså man bygger bro. Og byutvikling handler om å bygge bro mellom nytte og nyte. Hvis dere tror at, sånn som jeg lærte som arkitekt, at byutvikling handler om nytte, så bommer man. Fordi det ikke det folk nå etterspør. Vi kommet for langt til det. Vi vil ha noe mer. Vi vil også ha nytelsen. Og det går an å bygge bro. Og det tror jeg man skal gjøre her ute på Kaja i Grimstad. Takk for meg.